Rekordmange klager på manglende brøyting i fjor vinter førte til at Oslo kommune opprettet et eget budsjett for brøyting av fortau. Et år senere mener leder for Norges Handikapforbund, Magnhild Sørbotten, at forholdene fortsatt er for dårlige. Se hva er det jeg må gå gjennom hver jækla dag på skolen. Det er jo på en måte helt sjukt. Det er jo at de ikke har brøyta den kanten her og så mye bedre, det er helt umulig. På vinterhalvåret må student Lubjomir Kroksberg beregne betydelig ekstra tid for å komme seg til skolen. For selv med assistenthjelp blir han ofte sittende fast i snøen på fortauet. Hvis jeg er en jente som passmenn, som ikke er styrke nok, så kan jeg sitte fast der og spinne i flere timer. Oslo kommune mottok rekordmange klager på manglende fortausbrøyting i fjor vinter. Det resulterte i at det ble opprettet et eget budsjett for brøyting av fortau. Rullestolbrukerne journalen har snakket med, mener likevel at det ikke har blitt gjort nok. Dette er jo da denne sykkelveien som Statens vegvesen har ansvar for. Og syklisterne står jo alltid frem, så her er det jo salta. Det er jo dramatisk forskjell på den sykkelveien og alle andre veier rundt. Det er overgangene til når du kommer til de områdene som kommunen skal ha ansvar for. Da går det ikke nødvendigvis like greit. Det gikk ikke. Nå er det bare sånn, om man prøver å stå litt og håpe at man ikke kjører seg helt fast. Også brøytekanter og manglende måking av fotgjengeroverganger skaper problemer for rullestolbrukere. Jeg tror der har ikke jeg sjans til å komme meg over. Det er for smalt. Så jeg har ikke noen sjans til å komme over med rullestol. Jeg kommer til å sitte fast i snøen på begge sider. I første omgang så bør de bla opp lommeboka for å brøyte litt mer og litt mer jevnere. Uansett, altså, fordi snøen er skikkelig ille. Altså, det er ikke akseptabelt. I år har vi faktisk for første gang i Oslos historie et eget budsjett for bare måking av fortau. Det har vi aldri hatt før. Og så ser vi jo egentlig at selv om vi på en måte prøver å bevilge penger og prøver å øke standarden, så klarer ikke helt arbeidet som utføres å holde tritt med de ambisjonene vi har. Det må en mye mer gjennomført og gjennomføring av snørydding og sånt til. Og så må de som brøyter og ha i bakhodet at det er folk som ruller i rullestol som også skal fram. For det tror jeg ofte de tenker at det er bil, så er det sykkel, og så er det fotgjengere. Og that's it. Men samfunnet består jo av mange flere. 5 på 12. Det er en bra beregnet tid med tanke på brøyting.